Nå skal jeg vise deg hvordan du får mørt og saftig pinnekjøtt. Når jeg lager pinnekjøtt, så er jeg veldig opptatt på at det skal vannes ut i god tid. Så jeg bruker 36 timer. Da får jeg bort en del av saltet, og det blir mer smakfull, ren kjøttsmak. Her har vi forskjellige biter. Dette er en kotelett. Den er veldig full av kjøtt, og det er mange som liker den. Litt tørrere, så er det min favoritt, og det er en side. Det er mer fett på den, og jeg synes den blir saftig og god. Men denne her er ekstra god, for det er en del av nakkekoteletten på lammet. Og den er kjempegod, for den har litt fett i seg, som gjør at den blir ekstra smakfull. Når vi skal lage pinnekjøtt, så er det kjempeenkelt. Det var det å vanne ut. Husk på det. Det er det aller, aller viktigste. Så har du en stor kjele, og der har vi lagt i pinner. Du kan kjøpe sånne fine pinner, eller du kan spikke de selv. Du heller på ca. en liten liter med vann. Og det som er viktig under pinnekjøttkokingen er at dette skal dampe i ca. 3 timer, og da må du etterfylle vann en gang blant. Og så bare heller vi alt kjøttet oppi. Og du lurer helt sikkert på hvor mye pinnekjøtt skal jeg beregne. Minimum 350 gram, maksimum 500 gram med pinnekjøtt til en julemiddag. Sett på lokket, kok opp, kok i 3 timer. Så er det kjempegodt. Nå dufter det ferdig pinnekjøtt her. Det er dampet i nesten 3 timer. Og måten man kan se om det er ferdig på, er å ta det opp. Og så kan man ta en gaffel, og når du ser at kjøttet liksom detter fra benene, sånn som dette er perfekt, så er det mørt og saftig og godt. Jeg mener Rema 1000 er verdensmester i pinnekjøtt.